til Bjørn Skåre. Den kommer der, og så det 1-0 til Djerv etter 7-11. Hei og velkommen til en ny episode av podcasten Høykølle. Jeg Markus Sande Iversen, og med meg som alltid, Roy Kvatningen. Og Roy, dette ikke første gangen vi prøver å spille inn denne episoden. Nei, vi gjorde et forsøk i går også i Furuset Forum, men det var vi ikke kompetente nok til å få til. Det var ikke bare vi ga et forsøk, vi spilte faktisk inn en time. Ja, gjorde det. Og det viste seg å bli ubrukelig. Ja, lydmessig. Både fordi lyden ble litt revet, litt slitsom, og fordi jeg... vi spilte jo en rett etter kampen, så vi prøvde å få med oss hvordan kvartfinalen i NM ble sen ut, og det første jeg så var en noe oppsiktsvekkende trekning med hvor Stavanger valgte Frisk Asker, så vi brukte litt tid på det, men det jo feil. Da det greit at Sparta. Får vi sjansen til å rette opp våre egne feil i dag. Ja. Men som du sier, i går var vi i Furuset Forum, vi fikk se Vålinga slå Ringerike, ikke Ringsaker som jeg kalte det i går, nok en feil vi får rettet opp i. Slå de ganske greit, og så fikk vi se de få medaljene og pokalen for seriemesterskapet i Gateligaen 2018-19. Ja. Fortjent? Ja, det er som regel det. Når du er best etter en sesong på 48 kamper, så er det ikke så mye å utsette på det, men det er klart det var jo jevnt mellom Vålerenga og Storhamar og Stavanger Oilers. Så jeg vil ikke si at jeg har en sånn klar favoritt i sluttspillet, men Vålerenga vant, hadde jo bunnsolid lag. Jeg har jo skrevet en artikkel på 19 som tar for seg med et intervju med Roy Johansen, hvor han går gjennom litt av suksessoppskriften. Det jeg kaller Roy Johansens metode der. Det er vel ikke noen bombe for de som følger med norsk hockey at frasen Camp Roy blir nevnt. Han er jo glad i fysisk trening, og treningsgrunnlaget til Vålerenga-spillerne er jo fenomenalt bra. Det er sikkert en del norske landslagsspillere som kan skrive ned på akkurat det der. Ja. Roy Johansen hentet jo inn Jon Aase samtidig som han begynte i jobben. Og Aase som fysstrener er jo meget dyktig. Mats Zuccarello bruker jo blant annet han om sommeren når han er hjemme mellom sesongen i NHL. Og det har bidratt til utviklingen til spillere som, altså det er jo flere spillere der som har sin beste sesong noensinne. Rasmus Alholm for eksempel, Colin Spaberg Olsen synes jeg har blitt en veldig god ishockeyspiller. Det er ikke noe hemmelighet. Trening gir resultater. Burde jeg kanskje prøve å fortelle meg selv også innimellom, når jeg sitter i sofaen time etter time og ser på TV eller skriver på hockeyartikler. Det er det nok flere av oss som burde innse ganske så snart. Men du nevner Spaberg Olsen. Det var et interessant lag Vålinga stilte med i går. Det gror godt hos de gjerne seriemesterne. Ja, de topper jo U21-serien også. Så vi hadde 5 tenåringer i laget mot Ringerike, uten at det var særlig synlig, fordi det så ut som seriemesteren mot et bunnlag likevel. Sander Frøberg imponerte jo med 2 mål. Han er normalt en playmaker. Kalle Spaberg Olsen klarte seg veldig fint i rekke med Tobias Lindstrøm og storebror Colin Spaberg Olsen. Par bekker som var der. Lars-Erik Franke Nilsen, er det det? Jeg er ikke så stødig på navnet der. Nå imponerer du litt. William, vel å merke hvis du treffer. William Johansen, husker jeg. Jeg synes begge klarte seg veldig bra. Philip Lalande spilte. Jeg ble litt usikker på Lalande. Det skal du få lov til å bestemme helt selv. Nei, jeg tror egentlig det er bestemt, ja. Så det handler mest det er trolig bestemt, men akkurat i denne sammenhengen kan du få lov til å... Det handler mest om at jeg ikke... Lars-Erik Franke Enersen, beklager. Det er selvfølgelig navnet hans. Så, nei, det ser bra ut for Vålinga.
det gjør det, både nåtid og fremtid. Du nevnte Storhamar og Stavanger. Storhamar sikret andreplassen i går med seier mot Manglerud. Bør de være litt skuffet over sesongen sin, forløpig? Nei. Jeg er av den typen som mener at det er ikke bare seriemesteren som har hatt en bra sesong. Det er ikke, alt annet er ikke fiasko. Det er egentlig litt sykt at jeg sier det, for jeg er et ekstremt konkurransemenneske. Men ishockey er først og fremst underholdning. Det handler først og fremst om å få flest mulig mennesker til å gå på ishockeykamp og kose seg med å se denne nydelige sporten så ofte som mulig. Så mange som mulig, så ofte som mulig. Det er det egentlig handler om. Og så er det jo gøy at det kåres en seriemester, men å bli nummer to eller tre er ikke en dårlig sesong. De har knivet hele veien, og Storhamar har dessuten spilt i Champions League, Champions Hockey League, som jo påvirker litt. Så jeg synes ikke de har noen grunn til å skamme seg over sesongen, tvert imot. Klart de bommet litt med noen spillerimporter og sånt nå, men det er jo ofte litt gambling. Sånn er det. Det er ikke alt som er perfekt hele tiden. Stavanger blir nummer tre. Har hatt noen høye topper, men også noen bunnløse daler. Hva kan vi forvente av de inn i sluttspillet? Nei, da synes jeg de begynner å se bra ut. Todd Bjorkstrand kjører jo spillerne sine veldig hardt, så jeg er litt spent på om det blir merkbart for oss tilskuere i sluttspillet, om spillerne begynner å bli slitne, eller om de har et par måneder til med hardkjør, fordi Jacob Legacy for eksempel spiller jo fryktelig mye. Så de er jo veldig topptunge da. Men nå har de jo fått inn spillere og forsterket underveis, så Lux Nogru ser jo fantastisk ut. Greg Maldin har begynt å finne formen, så det er jo et solid lag. Først er inne på Stavanger. Det var interessant å se. Var det borte mot Vålinga da? Nå helt på tampen av sesongen, hvor de stiller en powerplay for oppsetning med tre bekker. Ja, det har jeg ikke sett før. Jeg lagde en artikkel om det på 19. Spurte et par andre også om de hadde sett det før, men det var Lux Nøgru mente han hadde sett det før. Roy Hansen kunne ikke huske det. Todd Bjorkstrand trodde heller ikke at han hadde brukt det før. Men det handler jo mest om spillertyper da. Og så har du en som trives langs høyreveggen og kan fyre av one-timers derfra, og en som kan gjøre det samme på venstre sida, og en quarterback i midten, så funker det jo fint, uansett om de er backer eller forwards. Fordelen der er jo at det er vanskelig for forsvaret å jukse og lene seg mot skytteren når skytteren er på begge sider. Så det gir veldig mening. Lillehammer runder av topp 4. Kan de detonere en bombe i dumme ord å bruke når vi snakker hockey? Kan de overraske i sluttspillet? Kan de nå finalen i år igjen? Ja, det kan de. Jeg vet ikke om jeg vil kalle det å overraske i så veldig stor grad, egentlig, altså, om de skulle gjøre det bra. Det er så hyggelig at du sier. Det er et solid lag. De var 20 poeng unna seriemesterskapet i fjor, da de kom til finale. Og de er vel cirka noe sånt igjen. 18, faktisk. Så ja, hvorfor ikke? Og trekker man bort den første måneden der, så er jo Lillehammer nesten på høyde, eller merke på høyde med de andre topplagene. Og Frisk har jo levert en del bra matcher på tampen også. Så jeg synes dette sluttspillet her virker ganske åpent. Vi kan jo, de fleste har kanskje sett oppsettene, men vi kan vel kjapt gå gjennom hvem som møter hvem i kvartfinalen, siden vi først snakker om det. Ja, kjør på. Ja, da er det altså VIF valgte Manglerud, valgte den korteste reiseveien.
Du var jo ganske tydelig på det før du gjorde det. Jeg trodde jo likevel du skulle velge Stjernen, fordi jeg ser på Stjernen som det desidert svakeste laget. Men mangler jo uansett et lag Vålerenga skal slå greit over syv kamper. Ja, jeg hadde nok valgt det samme som Vålerenga der. Selv om jeg er enig med deg at Stjernen kanskje virker svakere totalt sett, men det er såpass hipp som happ, så hvorfor ikke ta kortest reisevei? Altså det er jo ikke noe, det er jo kortere å reise til Manglerud enn å reise til Furuset. Ja, det er sant. Så hvorfor ikke? Storhamar, som ble nummer to, valgte da selvfølgelig Stjernen, og det bør vel være avgjort på fire kamper? Ja. Rett og slett. Stavanger valgte da ikke Frisk, som vi trodde, eller som vi trodde vi så i går, men Sparta, og det var det vi forventet. Ja, det var jo bra det da, for hadde de valgt Sparta, så hadde jo ikke verden helt gitt mening. Frisk. Ja, sorry, hadde de valgt Frisk, så hadde jo ikke verden gitt helt mening, synes jeg. Selv om det jo selvfølgelig er et morsomt poeng at Sparta slo Stavanger i siste serierunde. Så det er jo absolutt ikke noe walkover. Nei, det var mest som lett å tro på det når vi først så da at Stavanger valgte Frisk fordi de akkurat hadde tapt mot Sparta. Ja, men jeg vet ikke helt det, fordi Stavanger tapte 6-1 mot Frisk nylig. Mm. Så jeg vet ikke helt det. Jeg synes det er mer skremmende enn et overtime-tap i Salzburg. Men nei, Stavanger er jo selvfølgelig klar favoritt, men Mer åpen kvartfinale enn de to første. Selvfølgelig. Lillehammer ble da sittende igjen med Frisk Asker, og det er da ganske naturlig kanskje den mest åpne kvartfinalen. Nummer 4 mot nummer 5, det sier seg egentlig selv. Ja. Som du nevnte, Frisk har kommet seg utover sesongen etter de hadde trenerbytte, var det i januar? Desember? Slutten av desember? Ja, desember, mener jeg husker. Vi snakket jo med Patrick Adolfi Hellmann her på når vi hadde trade deadline-sending her. Mm. Og han sier jo det, de har stor tro på seg selv inn i sluttspillet. De har sett stigning egentlig helt siden trenbytte omtrent. Mm. Og ser ut, og de tror de kan finne på å overraske noen hver i sluttspillet. Ja, jeg anser serien mot Lillehammer som helt åpen. Ja. Rett og slett. Ja, det bør jo være Vålerenga, Storhamar, Stavanger Oilers i semifinalen, pluss enten Lillehammer eller Frisk. Mm. Men heldigvis er ikke sport så enkelt. Neida, det kan jo fort være vi får oss en overraskelse både her og der. Noe annet som har skapt litt temperatur i norsk hockey de siste dagene, det er vedtatt å senke importkvoten i Gateligaen. Hva er vedtatt? Gateligaen har jo tillatt 7 utlandsimporter denne sesongen og de siste årene, og skal reduseres til 6. neste sesong og sesongen deretter, og så skal det ned til 5 fra 21-22 sesongen blir det vel. Ikke skyt meg hvis jeg regner feil der, men 2 sesonger med 6 importer og så ned til 5. Mm. Det er det som er vedtatt. Og det er jo vedtatt, så jeg er litt sånn overrasket at det skal bli så voldsomt bruduljer over det i sosiale medier. På noen virker det jo som dette er dommedag for norsk hockey, som at nå er det game over for norsk hockey. Og da vil jeg poengtere at det er fortsatt tillatt med 6 utenlandsspillere. Og flere av klubbene henter jo inn flere og sånt også, og har dem på korttidskontrakter og kaster ut de som ikke funker og henter det nye og sånt nå. Så den helt store endringen ser ikke jeg egentlig skal komme her altså. Og jeg mener, hvis det er umulig å rykke opp med 6 importspillere fra første divisjon, så er det sannsynligvis umulig med 7 også. Ja, på noen av reaksjonene så skulle du tro at det har gått fra 7 til 2 over natta, eller ja, eller noe sånt for det. Det har vært voldsomme reaksjoner, men dette kan jo virke som det er mer menneskene rundt klubbene, ikke i klubbene,
Nei, klubbene selv er jo... Du sitter jo på dokumentasjon som viser at det store overtallet av klubber i norsk ishockey er for dette vedtaket. Ja, det stemmer. Jeg kan jo hente opp det ene dokumentet, hvis jeg finner det her, ja. Så det er jo... Rett og slett, fortell oss hvem er for, hvem er mot. Skal vi se her. Det har versert mye rart i sosiale medier, og da er det greit å få det svart på hvitt. Ja, så spørsmålet er altså om klubben er, for dette er den tilsvarsdelen, altså alle klubbene fikk tilsendt et sett med spørsmål som de skulle sende inn svar på. 20 av 22 klubber sendte inn svar. Så det ene spørsmålet handler om man er positiv eller negativ til vedtaket om å redusere importkvoten. For det er jo vedtatt. Altså det som er bestemt, det er klubbens holdning til det. Frisk Asker, positiv. Lillehammer, delt. Manglerudstad, negativ. Ringerike, negativ. Sparta, positiv. Stavanger, positive, men til riktig tid. 2021. Stjernen, positive. Storhamar, positive. VIF, usikre. Komet, positive. Furuset, positive. Gjøvik, positive, men over tid, ikke nok spillere. Gryner, positive. Haslelørn, positive. Narvik, negative. Plan på nedtrapping kreves. Nidaros, positive. Lørenskog, positiv. Haugesund, negativ. Ski, positiv. Og Bergen, positiv. Der har vi det. Ja. Et overveldende flertall er for å senke kvota for importspillere. Ja, og det er jo ikke noe å lure på, for det er jo vedtatt. Mm. Og det er jo det er jo ofte sånn da, og i denne situasjonen her så er det jo sånn at det ble nedsatt et utvalg, og flertallet i det utvalget var for denne løsningen her. Og i tilsvar fra klubbene så er det også et overveldende flertall. Så det er case closed. Man kan sutre og grine så mye man vil, men dette er jo over. Den store debatten burde ha kommet da utvalget ble nedsatt. Og det er mulig den gjorde det på forumer og så videre, men på Twitter eller Facebook eller steder hvor klubber og forbund kunne plukket opp argumentene, da, så har det ikke vært så veldig mye. I hvert fall ikke i min Twitter-feed, så har det vært en helt annen, ikke sammenlignbart engang, hvor mye trøkk det har vært nå, kontra da utvalget ble nedsatt. En del etterlyser at, altså sier at dette, ok, dette er noe, men de trenger noe mer, men det, nå er det jo sånn at importkvota er ikke det eneste som jeg vet at det skjer mer. Jeg trenger kanskje å gå gjennom alt, men du har altså skrevet en sak om det for de som er... Ja, det ligger en artikkel på 19 som heter «Her er tiltakene som planlegges i norsk hockey», og vi går gjennom alt det som de to utvalgene, for det ene utvalget har sett på importkvoten, og det andre har sett på andre tiltak. Så alt det som er foreslått der ligger ute på 19.no, blant annet antall lag i første divisjon. Så da kan man... Ja, litt av hensikten med podcasten her er å få flere abonnenter, så er man interessert i det, så kan man gå inn og lese på 19. Rett og slett. Rett og slett. Ja. Vi snakket så vidt om Roy Johansen tidligere. Vi kan jo kanskje ta med det at Petter Thoresen har signert ny kontrakt med det norske landslaget. Heller ikke dette skjer uten litt drama. Nei, det er bra det koker litt i norsk hockey. Det er bra det. Det skal være sånn. Og det var jo uro i spillergruppa i landslaget etter, under og etter VM sist i Danmark mot Petter Thoresen. Og det var visse, de tok en evaluering eller oppvassmøte, stryk det du ikke liker, etterpå, hvor de gikk gjennom hva spillerne ikke likte. Og Petter Thoresen har jo vært åpen på at han ønsker å endre en del ting for å imøtekomme spillerne. Og så mener jo enkelte at det er for tidlig å gi han en ny kontrakt nå, før man har vært gjennom et nytt VM for å se om det har blitt noe endring. For det var jo en landslagssamling i høst med U25-spillere, og så har det vært en samling med på en måte A-landslaget, og det er litt lite
tid til å evaluere. Og det argumentet forstår jeg. Absolutt. Så det er jo en, det, altså det er jo logisk å mene at det ideelle er å gå gjennom et VM til og se. Men så er det jo også det at disse jobbene fordeles jo ofte i starten av året. Så hvis Petter Thoresen skal ha en fair sjanse til å vite hva han skal gjøre, så trenger han en avklaring i starten av året. Hvis eksempelvis Fredrik Söderström hadde gitt seg i Storhamar, jeg håper ikke det skjer, jeg er vel litt optimistisk med at han blir, men hvis han skulle gi seg der, så hadde jo Petter Thoresen vært en naturlig kandidat. Han har jo vunnet mye norsk hockey, og han bor på Hamar. Men da vil jo Storhamar hente en annen trener, hvis, hvis Petter Thoresen er opptatt. Jeg spurte Roy Johansen om dette, for han var jo landslagstrener i 15 år. Og han sa jo at det er helt naturlig at Petter Thoresen ønsket en avklaring nå. Og et enkelt Google-søk viser at Roy Johansen selv i hvert fall 3 ganger signerte kontrakt i januar. Og da Petter Thoresen ble ansatt, så skjedde det i desember, mens Roy Johansen takket ja til jobben i Vålerenga i januar. Så det er en del empiri her da, som sier at det er ganske vanlig å gjøre det på denne tiden av året. Så dette er jo i hvert fall ikke noe kompistjeneste på en måte. Altså, de har ikke gjort noe utenom det vanlige her for Petter Thoresens skyld. Det er rett og slett bare en fair behandling. Så er det selvfølgelig ugunstig at man ikke har fått evaluere det, men ja, jeg tror ikke det er sånn kjempestort problem. Det er mulig... Mulig det store problemet egentlig bunner i at sønner av landslagsledelsen tas ut i troppen uten at spillerne kanskje føler at det er basert på meritter. Steffen Thoresen var jo med i fjor, Eirik Salsten også. Der er jo Erik Follestad, tidligere Vålerenga-bekk, nå TV2, hockeyekspert for TV2, vært ute og meldt, og han er jo ganske mye dypere inn i miljøet nå. Ja, det er ingen grunn til å betvile at det stemmer når Follestad sier det. Dette har han selvfølgelig full kontroll på. Men hva annet misnøyen går i, det har ikke jeg fått tak i helt. Så det kan godt være at det vil løse mye. Og det er for så vidt forståelig hvis spillerne føler at spillerne er der for på en måte... passe på hva som sies og gjøres på trening og under lunsj, så er jo ikke det en gunstig situasjon. Nå har jeg jo faktisk rett før innspilling her, så har jeg publisert en artikkel hvor jeg litt sånn for moros skyld, ikke en veldig seriøs artikkel, men jeg tenkte det var artig å se hva noen av de journalistene som følger norsk hockey tett sier. Så jeg spurte Øystein Jarlsbo i VG, Vegard Aulstad i VG, Anders Bakkerud i Hamar Arbeiderblad og Jonas Barios i TV2 om å ta ut hver sin landslagstropp. Og så tok jeg ut min tropp. Så jeg lagt ut en sak om hvordan troppene våre ser ut da. Litt sånn for å se om det var noen av oss som syntes det var naturlig med Steffen Thoresen eller Erik Salsten på landslaget nå. Kjenner jeg litt skuffet at ikke du spurte meg om å ta ut min tropp, men det er greit. Hvis du er med oftere på Gettliga-kamper, så skal du få lov neste gang. Det er greit, jeg skal bli med oftere. Enkelt og greit. Jeg går for kompetanse her, vet du, Markus. Skjønner ikke hva du snakker om. Men jeg får høre, hva ble konklusjonen? Ja, det er jo ingen av oss som har med Steffen Thoresen eller Erik Salsten. Ellers er det jo veldig enighet om mye. 7 av 8 bekker er vi jo, altså det er jo mulig å få 5 stemmer. 7 av 8 bekker fikk jo 5 stemmer, for eksempel. Ja, vi får se. Det kommer vel noen reaksjoner på sosiale medier på uttaket vårt, men saken ligger i hvert fall ute på 19.no nå, hvis man er nysgjerrig på hva pressen syns. Rett og slett, knock yourselves out. Da vi hadde deadline-sendingen her, så var vi jo så heldige at vi fikk med oss den ene celebriteten etter den andre på live på telefon, og vi hadde blant annet med oss
Mathias Emilio Pettersen. Eller Emilio Pettersen som Pettersen, som amerikanerne kaller han. Ja. Det var gøy med den Deadline Day-sendingen. Ja, det var veldig moro. Men kan ikke du fortelle oss litt mer om hva, hva han snakket om? Du har jo skrevet en sak om det også. Ja da. Måtte skrive en artikkel om det også. Nei, han føler seg moden for VM-plass, og det er jo ikke så rart. Han er av i NCAA, NCAA på norsk, så er det bare en førsteårsspiller som gjør flere poeng enn han, og han ble draftet i første runde, Joel Farabee. Emilio Pettersen ble draftet i sjette runde, og hvis man så Norge i U20-VM, så var jo Emilio Pettersen i en helt egen klasse der. Så han er jo, ja. Det er jo også en av de, han er jo også med i noen av landslagstroppene, som vi journalister har tatt ut. Ikke alle. Så det kan man gå inn og se hvem som ville hatt han med og ikke. Men det er vel ikke noe hemmelighet at jeg tror at han er god nok. Og jeg så på Twitter også at Kim Brandvold støtter det, og mener det er en selvfølge at han skal være med i det norske landslaget. Og hvis man ikke vet hvem Kim Brandvold er, så er jo ikke han en amatør. Han har jo litt peiling. Han er trener i Boston Bruins i NHL. Så han... Og han har et firma som driver med hockeytrening, spesialisert hockeytrening. Så, og han trente blant annet Jack Eichel da han spilte. Spilte han college, må jeg tro? Jeg husker ikke. Jeg tror kanskje han gjorde det et år. Så Brandvold har jo selvfølgelig peiling. Men i den artiklen om Pettersen så er det jo et intervju med han, og i tillegg så går jeg litt gjennom NCAA da, og forklarer litt for de som ikke kan så mye, og tror at Tobias Fladeby sin poengproduksjon som er lik den til Emilio Pettersen, betyr at han er omtrent like god. Det har jo vist seg at mange, hva skal man kalle de, forstår seg på det, eller som visst nok skal være forstår seg på det, tror at NCAA, det er en juniorliga hvor omtrent det bare er å gå inn og leke seg. Ja. Det er det ikke. Nei, det er det ikke. Det er... Jeg har med litt av det i artiklen også. Jeg sammenligner den fysiske størrelsen på det laget Emilio Pettersen spiller i med laget Gateligaen. Og det er ikke rare forskjellen. Det er faktisk noen av lagene i Gateligaen som er lavere i snitthøyde. Så NCAA er jo for 18 pluss. De fleste som spiller i den college, på college-nivå er jo mellom 18 og 25 år. Så man kan kalle det en U25-liga, tenker jeg. Men da. Ja. Rett og slett. Ja, ja da. Men det er jo ikke meningen å arrestere noen. Altså, jeg har ikke noe behov for å arrestere noen, men jeg er veldig glad i fakta og tall. Og det bærer jo journalistikken min prega. Hvis jeg slipper å synse, så vil jeg helst det. Men det er kanskje greit å forklare litt, da, fordi at ja, enkelte vil se på tallene til Fladeby, som også spiller i NCAA, og tro at det her er jevnbyrdig med det Emilio Pettersen driver med. Hvorfor er det ikke det? Ja. Vi kan vel si det sånn at jeg skal ærlig innrømme at jeg ikke hadde hørt om Tobias Fladeby for noen uker siden, og jeg skal også, kan jeg også legge til at jeg får... to-tre år siden, så gikk jeg gjennom alle spillere i verden som jeg trodde kunne bli aktuelle for NHL. Jeg lagde en database på 2500 spillere som jeg rangerte. Nok brukte ganske mye tid, ja. Hockey-nerd, ja. Dette stemmer altså, bare så dere vet det. Og jeg hadde ikke hørt om American International College før jeg hørte på en annen podcast, Hockeyprat. Jeg hadde ikke hørt om skolen, og jeg har fulgt med på NHL siden 1994. Jeg hadde ikke hørt om skolen før, og da begynner jeg å lure på hvordan han kan være like god som Emilio Pettersen. Jeg leser også veldig mye nordamerikansk hockeyjournalistikk, sluker alt av talentrankinger og sånt nå. Aldri sett navnet til Tobias Fladeby der i det hele tatt. Og dette er ikke noe dissing av han, altså, for all del.
Petter Thoresen skal jo ha en oppkjøringsleir før VM, og jeg synes jo det absolutt en god idé å hente inn han til den leiren for å se hvor god han mm. Bare sånn man er sikker på at man har et solid grunnlag å ta beslutninger utifra. Men så begynte jeg å kikke litt på American International College da, og 75% ifølge hockeydb.com, 75% av de spillerne som har vært der spiller ikke hockey etterpå. Det bare 25% av dem som går videre og spiller hockey, og de fleste havner i ECHL eller på lavere nivå. Mm. De har den forrige spilleren som havnet i NHL fra American International College var Kevin Wortman i 1994. Han spilte 5 kamper. Og før det så var det en annen spiller. Han var Beck. Jeg husker ikke helt navnet hans nå. Han spilte 5 sesonger som Beck på 70-tallet. Så ja. Det er det. Emilio Pettersson spiller for et av de aller beste lagene i den beste divisjonen i NCAA. Og han spiller i første rekka. I et lag som i fjor hadde Troy Terry, Henrik Borgstrøm, 5 spillere fra Denver-laget i fjor har spilt i NHL i år. Og dette her er noen av de mest lovende talentene, prospectsene i NHL. Ja, Henrik Borgstrøm regnes vel som det største talentet i Florida, i hvert fall et av de største. Mm. Og Troy Terry tilsvarende i Anaheim. Så det Emilio gjør er jo veldig imponerende. Og hvis man ønsker å se en dypere analyse i det, først så bør dere gå inn på 19 og lese intervjuet hvis dere ikke har gjort det, men så kan man også gå inn på The Athletic på Calgary Flames sin side der. Der har de en nydelig artikkel hvor Mitch Brown går gjennom hvorfor Mathias Emilio Pettersen er en av de beste førsteårsspillerne i NCAA. Viser i detalj hvordan han løser en del situasjoner og viser frem playmaker-egenskapene hans, teknikken hans og backcheckingen og så videre. Så i tillegg har, det har vi kanskje nevnt før, men prospect-guruen Corey Pronman fått øynene opp for Pettersen, og har han vel, var det øverst på listen over de som har klatret lengst, altså klatret høyest på listen hans i forhold til utgangsposisjon? Ja, det, han hadde en artikkel om det. Da var Pettersen i hvert fall den første han nevnte i den artikkelen som han gikk gjennom. Og ja. han har han på 52. plass på listen over de største talentene i verden utenfor NHL. Det så, er slett ikke verst. Nei. Så personlig tror jeg at Emilio Pettersen allerede er en av Norges beste hockeyspillere. Jeg tror han er god nok for topp 6 på landslaget. Der er jeg åpen for at jeg kan bomme. Jeg er åpen for at jeg kan bomme på alt, selvfølgelig da. Det er jo sånn er det jo. Det er subjektivt, og det er, så lenge han ikke spiller i Gatligan, så er det vanskelig å vite hvordan han vil hevde seg i Gatligan. Men han reiste ut som 14-åring til Nord-Amerika fordi han som 13-åring dominerte U18 i Norge. Så at han 6 år senere, nei, 6 år, 5 år senere skal være god nok for A-landslaget, vil jo ikke være noe bombe akkurat. Nei. Så han avslørte jo også i den telefonsamtalen du hadde med han at han har store ambisjoner og ønsker å være med på landslaget, ønsker å være med i VM nå til våren. Og vi vet jo at landslaget ønsker å ha med på denne campen før mesterskapet. Men han sa også at kontakten, det har ikke vært noen kontakt med landslagsledelsen. Nei, han var jo litt diplomatisk der da, for han sa at han følte at landslaget hadde god kontroll over han, og at folk på en måte som har tett forbindelse til forbund og landslaget har vært og sett han. Men han har jo ikke hatt noen kontakt med landslagssjef Petter Thoresen eller andre rundt landslaget. Så vidt vi vet, det var vel det han sa. Nesten sjokkerende at han ønsket å være med, men han visste ikke om han hadde anledning, for han visste ikke hvordan det ble med i forhold til skole. Ja. Rett og slett, for han visste ikke når campen skulle være. Ja.
Men her, det... jeg har jo sjekket, han har jo anledning. Han kan ta opp fag også om nødvendig I sommer. Så, mm. så hvis han blir bedt om å stille på den oppkjøringsleiren, så gjør han det. Men det... hans sesong ferdig I april, tidlig I april, så han vil kunne få med seg I hvert fall 2-3 uker av den leiren før VM. Men at den kontakten ikke opprettet, det reagerer vi på. Ja, det det jo først og fremst du som... Ja, jeg reagerer, jeg synes jo det hårreisende. ja, fortsett. Ja, nei, men det jo helt utrolig at her sitter vi på kanskje vårt største, det største talent I norsk hockey noensinne. Ikke umulig I det hele tatt. Og så ja, vi har lyst til å ha han med, men snakke med han 3 måneder før VM, det har vi ikke tatt oss bry med. Og vi vet jo hvilken suksess Rikard Grønborg har hatt I Sverige med å pleie kontakt med sine stjerner og få de til å stille opp I mesterskap etter lange sesonger. Og selv om jeg reagerer sterke, så vet jeg at du enig med meg at dette burde ha gjort noe med. Ja, selvfølgelig burde det. Emilio Pettersen holder jo stø kurs mot NHL. Calgary Flames imponert over det han har gjort, vet jeg. Og kommer han til NHL, så blir jo sesongen hans bestå av 82 grunnseriekamper på 190 dager, pluss eventuelt slutspill. Og det knallhardt for kroppen. Så når man ferdig med en NHL-sesong, så man mørbanka og sliten. Og det ikke en selvfølge at man da har energi til å spille VM for Norge. Og hvis man ikke har et tett bånd til landslaget og personlige forbindelser, så det lettere å svare nei enn om man har et tett forhold til landslagssjef og landslagsledelse og staben og medspillere der og så videre. Da er det jo lettere å svare ja hvis man blir spurt om å spille. Så på lang sikt så... Ja, jeg ville nok ha fulgt opp han I et år eller to allerede, ja, med tanke på fremtidig landslagsspill. Mm. Jeg må innrømme det. Så, ja. Det hadde jo vært ønskelig om han... Nå kan det for øvrig hende at kontakten opprettet på den ene uken siden vi pratet med ham. Men det vanskelig for oss å vite noe om, men... Ja. Likevel, det burde jo vært gjort på et mye, mye tidligere tidspunkt. Ja, det synes jeg. Det synes jeg absolutt. Det vel så enkelt som at fører du deg ønsket, så det lettere å si ja enn selvfølgelig. Enn motsatte. Selvfølgelig. Men nei. Nei, vi kan gå videre. Der fikk jeg min sånn lille semi-rant på landslaget. Jeg nevnte så vidt Rikard Grønborg. Jeg tenker det kan være en fin overgang til NHL, og først og fremst til Ottawa Senators, som plutselig bestemte seg for at deres trener ikke var god nok for dem lenger. Ja, og det gjorde de ved å sendte en pressemelding om at de nå var på utkikk etter en trener som var flink til å kommunisere med spillerne. Så en solid takk for innsatsen til Guy Boucher der. Det jo som om det var lett å skape resultater med det laget han etter hvert ble sittende igjen med. Ja, men de jo I litt samme fase som Rangers da. New York Rangers mente jo at Alain Vigneault ikke var rett trener for en rebuild, hvor de skulle ha mange unge spillere som han trengte å fokusere på utviklingen til, og det jo det samme Ottawa har konkludert da. For nå I pressemeldingen så gjør de det veldig klart at de ønsker en trener som fokuserer på utviklingen og veksten til hver spiller, som oppmuntrer feedback som lytter til spillerne, oppmuntrer til feedback fra spillerne og kommuniserer med alle hvor de står og hva som forventet. Så det jo det som rollen. Men det klart å gå ut med det samtidig som man annonserer at Guy Boucher har fått sparken, jo å insinuere at Guy Boucher ikke I stand til dette. Det jo ikke en veldig hyggelig avsked. Det jo det hender du ser det her at dette jo kanskje, der tok de kanskje fremtiden hans da. Ja, jeg vet ikke, Guy Boucher jo høyt respektert trener, så han kommer så nok tilbake til NHL han. Men det jo naturlig å tenke at
Årsaken til at de gjør dette her, er at de vil berede grunnen for å ansette Richard Grønborg, for han innfrir jo, han passer jo på en måte i alle de boksene her som de ønsker å fylle. Du var tidlig ute på Twitter og meldte at dette her var som skrevet av agenten til Richard Grønborg. Jeg er sikker på om jeg, det var jeg som twitteret det, men jeg twitteret noe. Retwitteret det kanskje? Ja, det kan være. Nei, altså, de er jo ikke så glad i å ansette europeiske trenere i NHL. Forrige var Alpo Suonen og Ivan Linka tidlig 2000-tall, og siden har det ikke vært noen. Så for et kanadisk lag som Ottawa, til og med hovedstadslaget, så kan det jo være at Pierre Dorian tenker at det blir sterke reaksjoner hvis han ansetter en europeer, og at hvis han går ut i forkant med hvilke kvalifikasjoner han ønsker at treneren skal ha, så vil det være lettere å få aksept for å ansette Richard Grønborg, fordi han passer alle disse kvalifikasjonene. Mm. Dette er jo bare gjetting og synsing på lavt nivå, så dette trenger jo ikke å stemme i det hele tatt, men det er jo liten tvil om at Richard Grønborg er kjent for å være god på de punktene som Ottawa etterlyser her da. Mm. Men er Ottawa et lag Richard Grønborg ønsker å trene? Det er forskjell på hva man ønsker og hva man realistisk kan få. Jeg hadde jo et eksklusivt intervju med Richard Grønborg for noen måneder siden, hvor jeg snakket med han om blant annet dette, og brukte LA Kings som eksempel, at når man skal bli tilbudt trenerjobben i Kings, så er det vanskelig å få noe ut av det mannskapet der, med sånn det er strukturert med lønnsforpliktelser og gamle spillere og umoderne spillertyper. Men han er jo realistisk nok til å svare at det er ikke sikkert at han er i en posisjon til å kunne velge å vrake. Det kan være han må bare ta det han får. Mm. Det kan jo absolutt være. Jeg tror ikke han skal gå rundt og takke nei til NHL-tilbud. Men kan det være at flere klubber er på banen? Vi vet jo at for eksempel Philadelphia, St. Louis, Anaheim, kanskje Edmonton. Alle skal ha ny trener til sommeren. Ja, det er mange som skal det, og det er... Det er mange som er innstilt på å vente til sommeren også, og det er nok muligens fordi man ønsker å knytte til seg Richard Grønborg, som er opptatt med Sverige til over VM, men kanskje også først og fremst fordi Joel Quenneville er ledig på markedet, og når man venter til sommeren så slipper man en del av de lønnsforpliktelsene, for han tjener jo fortsatt 6 millioner dollar per sesong av Chicago Blackhawks, selv om han har fått sparken. Så man må få aksept og man får tillatelse fra Chicago til å diskutere jobb med Joel Quenneville, og Chicago gir jo ikke tillatelse til det hvis de fortsatt må betale en stor del av lønnen hans, så, og Quenneville takker vel ikke ja til en jobb på 2 millioner i året hvis han taper 4 millioner på det, så det er naturlig at mange klubber venter til etter sesongen denne gang. Du er inne på Quenneville, bare helt kjapt. Hans arvetager, Colleton. Ja. Ganske imponerende det han etter hvert har fått til med Chicago. Ja, han er jo en som virkelig hadde fylt opp alle disse boksene som Ottawa er på jakt etter. En kommunikator som snakker med alle spillerne og forklarer... hvis han setter det ut av laget, så forklarer han hvorfor og hva de må gjøre for å komme inn igjen. Erlend Lesund hadde han jo i Sverige og skrøt voldsomt av Colleton og mente at han utviklet seg mye under han. Så det er gøy å se at en så ung trener har fått skikk på veteranene i Chicago. Det er jo en sånn blanding av veteraner og unge spillere der. Men det er klart han trenger jo å ha Patrick Kane og Jonathan Toews på laget for å... for å lykkes der, og det virker som han har fått. De var jo på full fart inn i slutspilldiskusjonen en stund, selv om det nå har falt ut igjen. Så det blir nok ikke noe slutspill på Chicago, men de har, ja, det ser virkelig ut som han har fått sving på saker. Siste sjansen til slutspill røy, kanskje da de tappte mot Mats Zuccarellos nylag, Dallas Stars. Da ble plutselig avstanden opp, det var en sånn, hva er det man kaller det, en firepoengskamp. Ja. Ja, det begynner jo å
Det begynner jo å bli færre og færre lag nå som er med i sluttspillkampen, sånn, hvis man skal være realistisk. På østsida så er det vel de åtte som ligger over streken, pluss Columbus under streken. Jeg tror ikke Philadelphia klarer å hente inn 7 poeng. Det kan høres lite ut, men vi må huske på at det veldig ofte går til overtime her, så det deles ofte ut 2 poeng til vinnerlaget og 1 poeng til taperlaget i NHL, og det gjør det vanskeligere å ta inn 5 poeng eller 7 poengs forsprang. Så den siste plassen i øst, et lag som Pittsburgh som ligger på wildcard-plass nå, er faktisk bare 4 poeng fra å lede divisjonen sin. Så Islanders, Washington, Carolina og Pittsburgh er ikke helt sikre der. Men, og du har jo vært veldig trygg på Pittsburgh, men kanskje mer skeptisk nå enn du noensinne har vært. Hvorfor er du det? Ja, jeg skal ikke messe så mye om Jack Johnson. Dere vet hva jeg synes om han. Men nå har du hentet inn en av ytterst få backer som er enda dårligere da, hvis man skal se på Corsi og evnen til å drive spill og sånt nå. Så jeg kikket på det da de hentet Eric Gudbrandsen fra Vancouver. Han, av backer som hadde spilt minst 700 minutter, så var Jack Johnson cirka den 20. dårligste av 148 backer. Og en av de få som var dårligere var Eric Gudbrandsen. Og til alt overmål så har han jo 2 år igjen av kontrakten til 4 mil. Så Pittsburgh skal de 2 neste sesongene betale 7,25 mil til Jack Johnson og Eric Gudbrandsen. Og det er bare å si takk og farvel og sayonara. Nå har de jo Sidney Crosby og Jake Gensel da, så det kan jo være at de kommer til slutspill. Men at de skal vinne med det lappeteppet av et forsvar, det tviler jeg på. Ble dette gjort i desperasjon da Letang og Dumoulin ble skadet i samme kamp mot Philadelphia? Det startet nok i slutspillet i 2017, egentlig. Da ble Jim Rutherford så frustrert over all den fysiske julingen som Pittsburgh-stjernene fikk, at han etterpå hentet inn Ryan Reeves til Pittsburgh, og betalte ganske mye for han også. Men så viste det seg at treneren i Pittsburgh, han er jo interessert i å vinne, og da bør du spille med høyt tempo og 4 sterke rekker, så han brukte jo nesten ikke Reeves, og de gangene han brukte han så spilte han jo knapt. Så Rutherford ga opp det og tradet han videre. Kanskje så, greit å ha alle mann på isen nå hvis du ønsker å vinne. Ja, og så banket jo Michael Haley opp Sidney Crosby her da de møtte San Jose, og Evander Kane lente seg fremover fra boksen til Sharks og ropte mot Pittsburgh-spillerne: hvem av dere er det som skal gjøre noe med dette? Sånn hånlig, fordi det var ingen av dem som var tøffe nok til å ta igjen. Så det er vel det Rutherford igjen er irritert på. Gudbrandsen er jo en tøff kar. Så da skal de prøve å forsvare seg da med fysikk og slåssing. Det er jo litt sørgelig når Pittsburgh valset over motstanderne i slutspillet i 2016 med fart og teknikk, og alle de som satset på fysikk bare lå igjen i grøftekanten som vrak, fullstendig overkjørt. De fikk sikkert inn noen slag og sånt på Pittsburghs hjerne, men de tappte jo kampene. Så jeg vet ikke hva Rutherford tenker med her, ja, egentlig. Altså han går bort fra suksessoppskriften og over til taperoppskriften, for å unngå at stjernene skal få så mye juling. Så, ja. I vest er det mer spennende enn hvem som ender på wildcard-plass. Gledelig med norske øyne da. Dallas ser ut til å ha funnet formen. Tre seire på rad nå. Ja, de er veldig solide defensivt. Jeg synes det er utrolig kult at trener Jim Montgomery benker, eller så setter Alexander Radulov ut av laget, fordi han kom for sent på treningen på kampdag. Det er tøft gjort i en så avgjørende fase av sesongen. Dallas kjemper om slutspill med nebb og klør, og både Jim Montgomery som trener og Jim Neal som manager risikerer å få sparken hvis de ikke kommer til slutspill, så det er beinhardt. Imponerende prinsippfasthet. Og da kan man jo tenke seg at det var sikkert noe mer enn bare sånn 10 minutter forsovelse. Men det har ikke jeg, jeg aner ikke hvorfor. Du nevner Jim Neal. Han var jo for øvrig en av de
celebritetene som ringte oss her på... Ringte oss, ringte deg. På... Ja, jeg har forresten noe sladder om Radlov som kan nevnes. Oi. Ja. Han spilte for Montreal i 2016, da de møtte Rangers I slutspillet. Ja. Og det var jo på en måte hans renaissance som NHL-spiller, for han reiste jo tilbake til KL fra Nashville, fordi han var litt glad I å gå ut på byen og sånt nå. Så det var jo, det var litt sånn, dro jeg med som en litt sånn skandalespiller. Og så fikk han jo rettet opp inntrykket sitt, og han jo veldig god. Kom tilbake og imponerte I Montreal med arbeidsinnsats og teknikk og overblikk og alt som Men det var jo mens jeg bodde I New York, så Mathias Aske, TV2 og jeg, vi tok jo ofte en øl eller to etter at vi var ferdige på jobb etter kampene, bare for å roe hodet. Man jo, hodet jo, spinner jo som bare pokker når man sitter og jobber så intenst med å skrive saker og så videre. Så etter en slutspillkamp mellom Montreal og Rangers, så dukket sannelig Alexander Radlov opp på pub. Han og Andrei Markov. Det, der har det gutta som... Og det, nå vet jeg ikke om de drakk øl. Bartenderen hevdet at de drakk en hel del, men det vet jeg at de definitivt ikke gjorde, for de var ikke der så lenge. Så det var maks en øl, tror jeg. Maks to. Men bare det å stikke på pub etter kamp midt på Manhattan, jo fryktelig offensivt, da. Må jeg si, når du har blitt sendt hjem I skam fra NHL en gang tidligere. Det spesielt. Ja, så, men det, altså, spilleren også trenger å roe ned hodene og så videre, og det, ja, om de, det kan godt være at de ikke tok en øl også, for alt jeg vet. De var ikke der lenge. De møtte et par kompiser eller noen venner, og så dro de igjen etter en time. Men, altså, en øl har aldri skadet noen da, men, Nei, men jeg synes jo det det tøft å gjøre det I en slutspillkamp eller etter en slutspillkamp men sånn som sesongen har utviklet seg I Dallas som offentlige som man kaller det, skittentøysvasker så det kanskje sånn det nødt til å være der da hvis man skal ha sånn orden det sånn det nødt til å være I alle lag det må være like regler for alle Og enten så tillater du at folk kommer for sent og ikke bryr seg så mye om morgentreninga, eller så må du ha litt disiplin på det. Så skal du ha disiplin, så må det gjelde alle. Noe annet bare tull. Dallas har jo slitt med at spillerne der ikke noe særlig begeistret for morgentrening, mens Montgomery ønsker å bruke dem til å drille laget og ser en klar funksjon med morgentreninger, så det jo mange av de veteranspillerne der som synes det noe tull. Og det har jeg veldig forståelse for. De spiller 82 kamper på 190 dager, så å kjøre morgentrening hver dag det kamp, det var effektivt I gamle dager, da spillerne var på byen hele tiden og drakk mange øl, for rett og slett bare få alkoholen ut av beina, så de var klare til kamp på kvelden, men sånn det jo ikke lenger. Disse utøverne jo toppidrettsutøvere og veldig profesjonelle. Når du tjener... 12 millioner dollar I året, så får du kanskje respektere at det sånn treneren ønsker det. Ja, det må du jo. Det må du jo. Sånn det jo. Men det var en omstilling da, fordi Ken Hitchcock I fjor var ikke så veldig nøye på det med morgentreninger, så da var det veldig slappt. Så, ja. Men vi rakk så vidt å nevne Jim Neal. Han ringte deg. Og det ikke dagligdags at du får en telefon fra en GM I NHL, sånn timestid etter trade deadline over. Ja, det var artig da. Under direkte sendingen vår så spurte med en gang Mats ble tradet til Dallas, så sendte jeg jo en henvendelse til dem og spurte om å få snakke med enten manageren eller assistentmanageren. Det var jo bare noen dager før overgangsvinduet stengte, så jeg regnet med at manageren var rimelig travel. Men mot slutten av direktesendingen vår, så ringte det gitt, og da var det Jim Neal fra Dallas som slo på tråden. Det var litt artig. Men det viser jo at han virkelig interessert I å
vise Zuccarello, Mats Zuccarello, at han er interessert i ham. Dallas, det virker for meg som at Dallas har satt i gang en sjarmoffensiv for å overbevise Mats Zuccarello om at det er en klubb han bør signere for. Han avslørte også at han prøvde å hente Mats så tidlig som i 2010. Ja. Til Detroit. Ja, da var Jim Neal assistent for Ken Holland i Detroit Red Wings. Så da var Rangers og Dallas to av seks klubber, hvis jeg ikke tar feil, som kom med et konkret tilbud til Zuccarello. Han valgte jo Rangers den gang. Så da er det jo, det er jo betryggende for Mats å vite at det er en manager som har kjent til han og hatt sans for han lenge. Og som vi har fortalt her tidligere, så er jo Østkyst-speideren deres, Daniel Bryan, har jo Zucca som favorittspiller. Så Dallas gir mening sånn sett. Og Jim Neal hentet han på flyplassen da han kom fra kampen i Chicago, hvor han brakk armen. Jeg tror heller ikke man har opplevd i New York Rangers. Der er det vel assistenten til assistenten til assistenten som, ja, det er, ja, som dukker opp med et hvitt skilt med Mr. Zuccarello, eller noe sånt. Ja, jeg ser for meg det uten at jeg vet det. Men nei, så ja, det blir interessant å se hvordan fremtiden til Zuccarello blir. Det kan, som han sa til meg i november, at han er en lettlurt type, så hvis noen viser han litt kjærlighet, så faller han lett for det, og det virker som Dallas viser han litt kjærlighet nå. Og bare det at de er villige til å gi Rangers et første rundevalg dersom han signerer med Dallas, forteller jo Zuccarello at Stars verdsetter han. Hvis de kommer med et kontraktstilbud, så betyr jo det at da er de villige til å gi fra seg det første rundevalget. Noen spekulerte jo i det motsatte, at de kunne tilby et første rundevalg med sånn få til å høres veldig bra ut, fordi de aldri hadde en intensjon om å signere han, men ja. I motsetning til det som de som mener det, da, så har vel Dallas sett Zuccarello spille. Det er mitt svar til det. Og sånn som vi forstår Jim Neal, så er det noe de har veldig lyst til. Absolutt. Så det blir jo spennende å følge med fremover. Jeg vet ikke om vi skal runde av der. Om vi skal ta noe mer, eller om vi runder av der for denne gang. Ja. Og til Erlend Vårlandsmyr, sorry at vi ikke har med hockeyuka denne gang, men nå kommer episoden så sent. Så de som er abonnenter på 19 har allerede lest hva uka har å by på. Ja, hockeyuka av Erlend Vårlandsmyr ligger jo ute på 19. Der har dere oversikt over TV-programmet på alt som er egentlig av hockey som sendes på TV. Gå inn og se det. Neste, og så hører dere forhåpentligvis oss neste uke. Ja. Litt tidligere. Ja. Takk for oss. Takk for nå. Vi høres. Denne tar du.